Hva det dere kommer til å gjøre her I forbindelse med Conan-lanseringen? Her kommer vi til å gjøre det største kavaleriangrepet som har foregått I Norge siden, ja, på flere hundre år I alle fall. Tirsdag 13. mai bygges Holmenkollen om til en simeriansk krigsleir. Settingen det at Conan har bygd denne leiren, at det bor en ond trollmann oppe i Holmenkollen her, og at da han har laget denne krigsleiren. Det Funcoms online rollespill, Age of Conan, som skal lanseres. Med klingende sverd, barbarer, stygiske magikere og selvfølgelig kong Conan selv. Og Conan vil da være her og sitte på tronen sin og ta imot folket når det kommer. Funcom ønsker å gi de 100 utenlandske journalistene, kjendisene og spillfanatikerne en uforglemmelig opplevelse I Kollen. Sånn at når mørket har senket seg og faklene som står her begynner å lyse litt klarere, så kommer farene frem, og da blir det kanskje litt skummelt her, og invasjonene, altså fiendene kommer og invaderer og så videre. Så da vil vi trekke oss ned under bakken, og her et stort rom, og da skal vi bygge det som vi kaller det et stygiansk harem, på en måte, som litt sånn 1001 natt inspirert stort rom under bakken her. Og da skal da demonene fra Turboneger få spille og virkelig underholde de som har kommet.